Fotografen. Selv bilder. Hjelp. Hjelp. Har. Flatt dekk. Jeg er sliten i sliten. Jeg har et flatt dekk. Har du nok? Har nok plass til beina? Fotografen. Se bilder. Dette er ikke dette. Ikke. Robotene. Du let etter. Jeg er sliten i beina. Kontoret er fullt. Kontoret er fullt. Ingeniører.